Endelig fikk jeg hengt opp Amok drømmer hengekøya utenfor. Første test. Sittende posisjon. Det er jo helt genialt. Der hadde vi myggnett. Det var bare å ta et myggnett, dra på med glidelås. Mens jeg sitter her og ligger her. Stropper her for å slippe ned til liggende posisjon. Du ligger helt flatt. Det er ganske greit. Da kan du ligge på siden og sove. Jeg gleder meg til å prøve den ut i skogen.